Først så vil jeg bare si, si at det er noen som tolker til engelsk et eller annet sted bak i salen, så hvis dere hører litt hvisking og tisking, så er det derfor. Super. Velkommen tilbake. I sted så snakket vi jo veldig mye om sexkjøpsloven, sånn hvorfor dere er for og hvorfor dere er mot. Men nå tenker jeg kanskje vi kunne prøve å gå litt videre derfra. Vi kunne snakke litt om, på en måte uavhengig av sexkjøpsloven, hvilke tiltak mener dere er de viktigste for å hjelpe mennesker enten ut av prostitusjon eller hjelpe mennesker som selger sex i sin hverdag? Så tenker jeg vi kan starte med Andres, hvis du har lyst til å svare på det. Ja. I hverdagen så tenker jeg at det er viktig å kunne gi folk, hvis folk er avhengig av narkotika, så må en skadereduserende tiltak en viktig for å kunne motvirke overdose, avhengighet, infeksjoner. Det kan også være med til å faktisk redusere behovet for å selge sex. Hvis unnskyld, men kan du bare si spørsmålet på nytt? Ja, jeg lurte på en måte uavhengig av om vi har en sexkjøpslov eller ikke en sexkjøpslov. Hva er på en måte de viktigste tiltakene for å hjelpe mennesker som selger sex? Uavhengig av Uavhengig av loven eller ikke, men hva tenker du på en måte er det viktigste, enten politiet eller hjelpeapparatet eller noe sånt kan gjøre da? I hvert fall så lenge vi har loven, så har vi jo et problem i at dette feltet er et kriminalpolitisk problem og ikke et sosialpolitisk problem. Og jeg tenker at vi må inkludere de ulike personene i sexbransjen mye mer enn det vi gjør i policyutforming. Og det er selvfølgelig fullt mulig, inntil vi fjernet denne loven, og fortsette å bygge ut skadereduserende tiltak og helse- og sosiale tiltak. Kanskje politikeren eller SV-eren, i hvert fall i panelet, har noen kommentarer? Jeg kan i hvert fall si hva SV jobber for. Og vi jobber for hjelpetiltak som gir kvinner muligheten, eller de som er i leverativ prostitusjon, at de gir dem muligheten til å komme seg ut av det. Blant annet vi etablerer kompetansesenteret for prostituerte, hvor man også kan komme i dialog med dem, og de kan si hva de vil ha behov for. I de største byområdene i Norge, at muligheten for asyl- og trafficking-offre styrkes, og at deres rettssikkerhet, ikke minst, blir bedre ivaretatt. Vi jobber også for at politi- og påtalemakten aktivt håndhever lovverket, og at de forbyr kjøp av seksuelle tjenester og hallik- og bordellvirksomhet, at de tar bak mennene først og fremst, og ser på den virksomheten som står bak. Og at det internasjonale arbeidet mot trafficking styrkes. Altså, det nytter ikke på en måte bare å tenke at man skal jobbe mot det her i Norge, for da forskyver jo problemet seg til andre steder, blant annet der hvor de har legalisert prostitusjon. Men man må jobbe internasjonalt. I tillegg så er det dette med å sørge for at det skal være gode exit-programmer, at man har et tilbud umiddelbart i det politiet kommer inn i en leilighet eller et sted og oppdager at det er sexkjøp på gang, at man kan da gi et tilbud og god oppfølging til de prostituerte. Ja, med god tilbud på gang. Replikk til andre? Ja. Jeg bare tenker at Pion mener at stigmatisering av sexarbeidere utgjør et av de største farene for sexarbeideres helse. Vi mener ikke at sexkjøp og salg er skadelig i seg selv, og kamp mot stigma, og derfor også for normalisering, er derfor et gode. Men det er ikke avkriminalisering eller legalisering som har bidratt til at det er en større sexbransje i Tyskland og Hellas de siste årene. Det er faktisk økonomisk krise, økt arbeidsledighet og kutt i velferdstjenester. Fattigdom skaper behov for utreise, stengte grenser skaper behov for menneskesmuglere, og tilbake til første spørsmålet er de tingene vi må se på, da, fattigdomsbekjempelse og stengte grenser. Vil du svare på det, Ingrid? Nei, altså nå tok ikke jeg opp det at faktisk salg av sex i Tyskland har økt etter det ble legalisert, men det synes jeg jo for så vidt er interessant at den industrien vokser godt under sånne forhold. Men jeg er helt enig at det er selvfølgelig så er det mangel på andre alternativer som gjør at folk velger eller blir tvunget ut i et liv i prostitusjon. Det er bekjempelse av fattigdom og kvinneundertrykking
vi alle er opptatt av. Det er derfor jeg støtter den loven, for jeg mener at det er kjempeviktig beskyttelse av de det gjelder. I tillegg til at man må bekjempe fattigdom og komme med andre sosiale tiltak. Så det er basic. Ja, når sexkjøploven ble vedtatt, så var det ikke sånn at det var kun en lov som kriminaliserer kjøperen. Det var ganske mange ting som lå i forutsetning der, som vi fortsatt ønsker at politikerne skal jobbe for, selvfølgelig, og det er jo gode exit-tiltak. Og at folk som vil ut av prostitusjon, får den muligheten med jobbekursing og forskjellig. Jeg tenker også at Pion, som er prostituertes interesseorganisasjon, kanskje litt tydeligere kunne på hjemmesiden sin ha spørsmål om vil du ut, altså ja, ta det litt alvorlig sånn, som vi ser veldig mange interesseorganisasjoner for prostituerte gjør i utlandet. Og så er det sånn at der hvor prostitusjon er lovlig, så er det ikke alltid så lett å komme seg ut. I Tyskland for eksempel så møtte jeg en kvinne i våres som er tidligere prostituert og er arbeidsledig nå. Og når hun går til tyske NAV for å få seg jobb, så blir hun henvist til å gå og jobbe i et bordell, for det er det hun har erfaring fra. Så det er jo også en konsekvens av lovlegalisering av prostitusjon. Replikk til Andreas. Ja, altså på akkurat samme måte som at prostitusjonsmotstandere gjerne behandler prostitusjon eller sexarbeid som noe enhetlig, og alle sexarbeid er helt like, og ja, at situasjonen alltid er likt, så snakker man gjerne på samme måte om legalisering og avkriminalisering. Man kan trekke fram eksempler fra land som har legalisert tredjepart, sånn som Tyskland, og se at det er mye som ikke er bra der, men man kan også peke på land som New Zealand, som har avkriminalisert, og hvor det eksplisitt i særlovgivningen står at staten kan ikke nekte velferdsgoder til en person som nekter å selge sex. Og hvis vi skal se på dette her anklagen som Amnesty International har fått om at deres vedtak er til støtte for bakmenn, så kan vi jo se på New Zealand igjen og se det at bordelleiere og andre tredjeparter da har kritisert loven før den kom, men også kritisert PRA etter at den kom, fordi de fikk mindre kontroll over sexarbeiderne. Så vi må slutte å behandle dette her temaet som noe enhetlig. Vi må se nyansene. Vil du svare på det, Daisy? Ja, jeg mister litt her, men tilbake til nysiden og denne rapporten du snakker om, så er ikke den, altså den er ganske tosidig, den sier flere ting. Ja, så den anbefaler jeg å lese. Ok, da vil jeg gjerne kort før vi skal ha spørsmål fra salen, så vil jeg bare kort høre fra Patricia aller først. Hvilke tiltak du mener er de viktigste? Vær så god. Ja, jeg tenker at man må ta utgangspunkt i den, altså når vi snakker om Norge på en måte, ikke sant, i Norge, hva skal vi gjøre for å sikre rettighetene til sexarbeidere i Norge? Man må begynne å spørre dem. Man må begynne å gi de som er sexarbeidere i Norge en stemme. Men hva er viktig for dere? Og det er den første manglen ved den debatten. Den blir ført over hodet på de som faktisk kjenner på problemet til daglig. Vi syns veldig mye over hodet på de som opplever en tøff virkelighet på kroppen. Så det er det første, ikke sant? I forbindelse med innføringen av sexkjøpsloven så ble jo ikke sexarbeidere selv hørt i prosessen, for eksempel. Jeg tror det er viktig å ta utgangspunkt i grunnleggende rettigheter som er rett til beskyttelse mot vold. Man skal sikre at sexarbeidere har trygge forhold å jobbe under, og man skal sikre at de faktisk skal kunne anmelde vold og overgrep og ha en rettssikkerhet i den prosessen. Det er ikke tilfellet i dag. I dag er det sånn, når særlig utenlandske sexarbeidere anmelder vold, så risikerer de å bli kastet ut av landet. Alle sexarbeidere kan i prinsippet risikere å bli kastet ut av leiligheten sin, for det som skjer når en sexarbeider anmelder et overgrep til politiet, så vil politiet bruke dette mot henne og varsle gårdeier sånn at hun mister sin bolig. Det er det mange, mange, mange eksempler på. Rettssikkerhet i forbindelse med utkastelser, rettssikkerhet helt generelt, og også et kjempeviktig prinsipp, at man har krav på en ordentlig rettsprosess. Det ser vi også, de grunnleggende rettigheter som alle egentlig har i forbindelse med utkastelser.
oppsigelse hvis huseier hever kontrakten, så kan du ha et skriftlig varsel. Du har 14 dager på området her. Alle disse her rettighetene som ligger i husleieloven og i loven tvangsfullbyrdelse, det blir ikke fulgt når det kommer til sexarbeidere. Det er et kjempeproblem. Skilsmisse mot vold, rettssikkerhet, rett til bolig. Også sexarbeidere har rett til bolig, men det blir i henhold til norsk lov i dag et problem når en sexarbeider også selger sex fra den leiligheten, for da har hun i prinsippet ikke lov til å bo der. Om hun leier, men også om hun eier sin egen leilighet, så er det flere eksempler på at styrer forsøker å gå til sak mot sexarbeidere for å få de kastet ut av egen leilighet, eller sånn selge leiligheten. Rett til helse er kjempeviktig. Det at også sexarbeidere har krav på gode helsetjenester og har krav på det som er nødvendig for å beskytte mot sykdom. Og da er den praksis vi ser i Norge i dag, hvor politiet bruker kondomer som bevis på at det har foregått sexarbeid, og det brukes igjen for å kaste folk ut av bolig og så videre. Det gjør at sexarbeidere i dag ikke tør å gå med for mye kondomer på seg. Nadheim skriver i sin siste årsrapport at sexarbeidere vil ikke ta imot kondomer, og de tar imot færre kondomer enn det de egentlig trenger. Det gjør at de er mer utsatt for helse og sykdom. Så vil jeg bare helt avslutningsvis si at det er veldig viktig å se denne forskjellen mellom kriminalisering og legalisering. Kriminalisering betyr at du tar et forhold ut av straffeloven, sånn at man ikke gjør det straffbart å kjøpe, selge eller tilrettelegge for sexarbeid. Det er en avkriminalisering. En legalisering betyr at man regulerer rettslig i annen lovgivning. Og det er to forskjellige ting, for å ta en parallell til abortlovgivningen. I Norge så er abort avkriminalisert, det er ikke straffbart å utføre en abort, men vi har jo legalisert tilgangen til abort gjennom annen lovgivning, som for eksempel helselovgivning. I land som El Salvador jobber Amnesty hardt for å sørge for at abort blir avkriminalisert, men selvfølgelig må man ha en legalisering av abort som sikrer at kvinner har tilgang. Så det er bare for å ikke blande sammen disse to begrepene, det er ganske vesentlig forskjell. Da tar vi spørsmål fra salen. Jeg tenker vi gjør det sånn at vi tar tre av tre spørsmål av gangen. Så kan de i panelet som ønsker å svare eller kommentere på spørsmålene for 2 minutter hver til å gjøre det. Og da er den første som skal stille spørsmål er Martine. Hun kan komme opp hit, stille fra min mikrofon, og så kan Magnus komme opp og gjøre seg klar. Hallo, jeg heter Martine, jeg kommer fra Kvinnegruppa. Jeg skulle stille et spørsmål om menneskerettigheter. Og jeg lurer blant annet på hvordan vi kan snakke om prostitusjon og menneskerettigheter uten å snakke om horekunder. Menneskerettigheter handler like mye om vårt felles ansvar for hverandre, for å behandle hverandre med verdighet og respekt. Hvor er verdigheten og respekten? Når man kommer over et annet menneske i en sårbar situasjon, i økonomisk nød, og så benytter man denne sjansen til å kjøpe seg tilgang til å invadere deres kroppslige integritet. Sexkjøpsloven er med på å plassere ansvaret i dette overgrepet. Synes ikke du at vi skal holde folk som begår brudd på menneskerettighetene ansvarlig? Synes ikke du vi har rett på vern mot overtramp, mot vår kroppslige integritet? Yes, beklager. Jeg ble litt... Ja, hei, jeg heter Magnus. Jeg har et kjapt spørsmål til Amnesty. Jeg ser i debatten ofte, og også i dag, ble nevnt tre ganger i utlendingsloven, og man har fått utlendingsloven brukes til å kontrollere sexsalg i Norge. Jeg lurer på om vi kan utvikle Amnestys posisjon der. Altså gitt, da går ut for at du snakker om folk utenfor EU, gitt at det er fritt valg og uten trafikering, er det menneskerettsbrudd å kaste ut selvstendige næringsdrivende fra Norge? Det var mitt spørsmål. Jeg glemte dessverre å si Monica som kom opp og stille et spørsmål. Glemte å si at du kunne gjøre deg klart. Hva
Nei, jeg lurer egentlig bare på om man gjør det lovlig å kjøpe sex, om dere tror, det er egentlig alle dere som vil svare, om dere tror det vil påvirke kvinnesynet da, at det er ok å kjøpe sex, om det vil på en måte gjøre noen forskjell der. For du sa at det var færre og færre menn, unge menn, som hadde kjøpt sex fordi det var ulovlig. Så, ja. Tusen takk for gode spørsmål. Da skal dere få 2 minutter hver, de som ønsker til å svare på spørsmålene. Så har vi litt dårlig tid, så vi må holde dere akkurat inn på 2 minutter. Så i mellomtiden kan Astrid komme seg opp, for hun er den første som skal stille spørsmål etter denne måten. Okay. Jeg kan starte med Patricia. Ja. Siden jeg har 2 minutter merke med referat, jeg skal ta dette med utlendingsloven. Utlendingsloven paragraf 17, den fastslår ulike grunner til at politiet kan bortvise folk fra Norge. Og det kan man gjøre hvis folk ikke har papirene sine i orden, hvis de ikke har noen penger til å klare seg, eller hvis de ikke kan sannsynliggjøre grunnen for sitt opphold i Norge. Det er en høyesterettsdom fra 1999 som sier helt utvetydig at i Norge så er det å selge sex ikke å regne som arbeid. Og det å selge sex er jo ikke kriminalisert. Så i utgangspunktet så er en kvinne eller mann eller transperson som er i Norge for å selge sex lovlig i Norge hvis hun har papirene sine i orden. Og mange av de utenlandske sexarbeidere har papirene sine i orden, for de har opphold i andre EU-land. Og da 3 måneders rett til å være i Norge på et Schengen-visum, tror jeg det heter. Så de er her lovlig med papirer i orden. Prostitusjon er ikke å regne som arbeid, har Høyesterett fastslått. De har nok penger, men de blir kastet ut av landet allikevel, fordi politiet mener at de ikke kan sannsynliggjøre årsaken til sitt opphold i Norge. Det er å bruke utlendingsloven nok så diskriminerende etter min vurdering til å målrettet kaste ut folk som man ikke liker. Og det er noe som i all hovedsak rammer nigerianske kvinner. Altså de kvinnene som det er lettest å single ut. Og det vil jeg mene er et problem som går på diskriminering. Jeg tror ikke jeg rikker å svare på dette andre, så det må man gjøre. Ja. Ingrid? Til Marte, og hva var det hun sa, det veldig godt poeng til siste året. Martine og Monika. Monika og Martine, ja. Det gikk litt på det samme. Altså, dette handler jo grunnleggende sett for meg om at et syn på kvinners kropp, som noen menn kan kjøpe seg til fordi de har en annen status, de har mer penger, og det handler om at samfunnet skal ta et standpunkt og si at dette ikke er greit å invadere andres kropp, folk som er i en sårbar situasjon, og i tillegg utnytte det. Helt enig, og det er dette grunnleggende sett handler om, mens det er veldig fint, gode spørsmål, for det trengte å sies da. Når det gjelder dette med utlendingsloven, altså det er jo mange ting. Det ene er jo de som på en måte, hvor det blir avdekket at man er utsatt for menneskehandel. Der er det en refleksjonsperiode på 6 måneder, er det ikke det som er, det er jo alt for lite, og det er veldig ofte så blir det jo ikke avdekket en gang. Når det gjelder dette med at man bruker utlendingsloven for å kaste ut folk, altså så er det tenker jeg, det er et eget felt. Altså noen ganger kaller man det crimigration, altså man blander liksom utlendingsloven og straffeloven sammen, og jeg tenker at det er mye der som man kan se på, men jeg vil kanskje ikke blande inn sekskjøpsloven inn i det. Jeg vil tenke at veldig ofte så handler det om folk som faktisk er i en sårbar situasjon, eller som er utnyttet. Kanskje de er offer for menneskehandel uten at det blir klarlagt, men at hvis det er folk som trenger hjelp, så skal man gi dem det. Men det å bruke utlendingsloven i straffe folk som er innvandrere og sammenblande de to mekanismene, det synes jeg kan være problematisk på mange måter. Men jeg synes ikke man skal blande inn det egentlig her da. Men jeg tror i de fleste tilfellene så er det snakk om at det er menneskehandel, og det er det som er liksom det store problemet vi skal forholde oss til. Ja. Andres, vær så god.
Aller først har jeg bare lyst til å si det, at vi er vel alle enige om at ordet hore er et stygt ord som historisk sett er blitt brukt for å sanksjonere mot kvinner som er for frittenkende, eller seksuelt frigjorte, eller de er skeive. Så, og derfor blir også ordet horekunde et jævlig stygt ord, fordi man stigmatiserer kjøpesiden gjennom å stigmatisere selgersiden. Så slutt å bruke det ordet. Så var det et spørsmål om menneskerettigheter, og da tenker jeg at her er det et spørsmål hvor den ene siden, hvor noen personer i sexbransjen, de ønsker frihet til autonomi, rett til å selge sex, så er det noen andre som vil ha frihet fra, altså rett til å slippe å selge sex, og så har du da kommentatorer som ikke er en del av sexbransjen, som tenker at dette påvirker meg at noen andre kan selge sex. Og jeg er helt enig i at vi må få inn flere sexarbeidere og prostituerte i debatten. Men de siste årene så har vi jo fått flere stemmer i debatten, og jeg tenker at det er ikke bare det at vi ikke har nok sexarbeidere i debatten som er problemet. Når loven, sexshop-loven blir kritisert, så får vi høre at er det mange som svarer ja, men sexshop-loven skal ikke beskytte sexarbeidere. Og siden 2009 så har Pion vært på Oslo Pride, skjeve dager. Vi har mange som er uenige med oss i homobevegelsen, men vi har alltid vært der. Så var det først i fjor at vi møtte motstand, og det var fra Kvinnefronten, som da mener at vi utnytter skeive som en sårbar gruppe for å fremme vår egen sak. Så med andre ord, sexarbeidere som taler imot dere anses som en trussel, og det er det som er problemet. For vi burde jo kunne forene, vi burde kunne se at Tanja Ram sine opplevelser er like gyldige som Hege Grostad sine erfaringer og alle som er midt imellom. Vi bør slutte å si at deres stemme veier tyngre enn deres stemme, så må vi finne et lovverk som passer for alle. Nei, dessverre. Daisy, vær så god. Jeg skal komme med det jeg skulle si, eller skal jeg svare på det her? Kan du velge selv? Du har to minutter. Nå var jo problemet med den standen deres i sommer. Det var jo at det bildet dere viste av de to hvite menn i kjærlig omfavnelse, og så var teksten med det var to skeive par, og de var ikke, de var fløtetrelle, hvertfall mennene. Og det sto sex work is a part of the gay community, men igjen, da ble vi kritisert for å normalisere prostitusjon. Så, ja. Så vi ble... Det var på en måte. Ja, så med andre ord, nå tenker jeg Daisy får ordet, ja. Og så er det flott om du også klarer å svare på spørsmålet. Ja, jeg vil gjerne svare på spørsmålet til, jeg husker ikke hva det het, men det er jo et kvinnesyn. Og det er soleklart at legalisering av prostitusjon påvirker kvinnesynet. Ikke bare hvordan menn ser på kvinner, men hvordan samfunnet ser på kvinner, og hvordan kvinner ser på seg selv. Du går med vissheten om at hvis de sosiale forholdene ligger til rette, så blir du prostituert. Og det var det. Da er det Astrid som skal få stille spørsmål fra salen, og så kan Katrine gjøre seg klar. Mitt navn er Astrid, og jeg jobber sammen med Andreas for Pion. Jeg har et spørsmål til SV, og jeg beklager, jeg er veldig tåpelig på hvordan vi har klart alle huske navn. Men jeg bare lurer på, du sa at de færreste sexarbeidere har master i litteratur, vitenskap eller noen andre ting. Og så tenker jeg, hadde selvbestemmelse, er selvbestemmelse en klassespørsmål? Er det sånn at hvis alle hadde hatt master i litteraturvitenskap eller et annet masterprogram på universitetet, så ville selvbestemmelsen, retten til selvbestemmelsen, vært der? Jeg lurer også på om SV har vurdert at man kan beskytte mennesker gjennom rettigheter i stedet for forbud. Og da lurer jeg på om SV noe som har tatt inn over, altså diskutert konvensjonen for migranters rettigheter, som kom parallelt med Palermo-protokollen i og hvorfor ikke den er opp i debatten. Kvinnefronten har, jeg må bare få spørre det spørsmålet her, for Kvinnefronten gikk veldig hardt ut når Amnesty kom med sin vedtak om å akkumulisere, og mente at de var kuppet av holdikker og så videre og så videre, ikke sant? Og så på internasjonalt nivå så blir det sagt, altså det er altså, en rekke helseorganisasjoner har sier det samme som, og rettighetsorganisasjoner sier det samme som Amnesty. På internasjonalt nivå så sa radikalfeministen at uansett hvor ille for eksempel HIV-problematikken er,
så må man likevel fortsatt, altså det de sa var at altså, sexarbeidere må gjerne ramme seg hiv, men for oss er det viktigere at vi kan se det. Og jeg lurer på, er det noe som Kvinnefronten i Norge mener at helse er under, altså underordnet ideologi om kriminalisering av prostitusjon? Takk. Takk. Ja, jeg heter Katrine, og jeg er litt hest, men det går. Jo, det er flere ting egentlig. For det første hører jeg sexkjøpsloven få skylda for nesten alt som er feil i prostitusjonspolitikken i Norge i dag. Jeg tenker det er mange flere ting vi må snakke om. Og kvinnebevegelsen, når de gikk inn for å ha, at de kjempet med sexkjøpsloven siden 70-tallet, så var jo det på bakgrunnen av at det skulle komme flere sånne tiltak. Det skulle være en bedre asylpolitikk, det skulle være exit-programmer, det skulle være god helsehjelp til de som var i prostitusjon, og ikke var klare for å forlate prostitusjonen enda. Så det er bare tull at Amnesty eller Pio er det ene som faktisk sitter på bakgrunnen og kjemper for de kvinnene. Ingen har brytt seg mer om de kvinnene enn kvinnebevegelsen i Norge. Og det jeg egentlig sier er at det snakker veldig mye om mangfold og nyanser. Men hvor mange enkeltfeller trenger vi før vi ser en struktur og en kultur hvor det er menn som kjøper sex av kvinner? Det er det vi snakker om nå. Det er hovedstrukturen, er skjønn. Og jeg skjønner ikke hvilken arbeidsmiljø i verden skulle dekket en systematisert liksom, bordellvirksomhet. Skjønner dere ikke skadene? Det snakker så mye om helse. Hvilke helseplager de i prostitusjonen møter. Det er så usolidarisk. Og så en annen ting. Å sammenligne sexkjøpsloven med abortloven og med homoparagrafen. Det er noe. Da er tida ute. Ja. Da er Kjersti til slutt. Ikke over. Kjersti, jeg jobber som advokat. Har også jobbet i domstolen og møtt problemstillinger knyttet til alle lovhjemmene som har vært nevnt her i dag. Det jeg tenkte jeg hadde lyst til å egentlig opplyse om eller få fram, det er jo selvfølgelig at når lover vedtas, så er det en rekke avveininger som blir tatt. Og når sexkjøpsloven ble vedtatt, så var det jo nettopp på grunn av gjennomføringen av internasjonale forpliktelser som bekjempelse av menneskehandel. Lovgiver tok imidlertid et bevisst valg om å gjøre loven generelt. Man skulle ramme alle typer sexkjøp, og det er fordi en kjøper ser ikke forskjell. En kjøper ser ikke om offre, eller om det er et trafficking-offer, om det er en person under 18 år eller en som er fylt 19. Så for å ha et effektivt straffebud, så måtte man gjøre loven generell. Politiet har nå også meldt at loven fungerer. De tar flere bakmenn. Hvis man fjerner lovbestemmelsen, så fjerner man også et redskap for politiet til å ta bakmenn. Og det gjør også at beskyttelsen av trafficking-offrene blir dårligere. Og det vil jeg gjerne også utfordre særlig Amnesty på. Hvordan skal man sikre at man får tatt bakmenn og forsytte trafficking-offere hvis man opphever loven og de andre bestemmelsene som fungerer i et fellesskap med den lovgivningen. Takk for gode spørsmål. Da kan dere som ønsker det igjen få 2 minutter hver maks til å kommentere. Skal vi se, Daisy, Ingrid? Ja, ja det var spørsmålet angående helse. Så er jo faktisk prostitusjon noe av det aller mest helseskadelige man kan drive med. Så det er vi selvfølgelig, det er jo noe av det som er grunnen til at vi er bekymret for det. Og et eksempel på hvor skadelig det er jo helseforsikringssummene i Tyskland, hvor prostitusjon er lovlig. Der koster det 500 euro i måneden, og det er på grunnlag av at yrket er så farlig og helseskadelig som det er. Cirka 70% av de som kommer ut av prostitusjon sliter med posttraumatisk stress, for eksempel. En kvinneprostitusjon har 40 ganger så stor sjanse for å bli drept enn andre kvinner. Jeg spurte om HIV. Ja, du spurte om helseaspektet. Ja. Om du mener at HIV-smitte, eller Kvinnefronten mener at HIV-smitte er underordnet ideologien. Det var det jeg spurte om.
Ja, nei, det mener jo selvfølgelig ikke. Ja, det blir sagt. Da er det bare de panelene som har anledning til å svare akkurat nå. Vi har ikke tid til å ta en sånn frem og tilbake fra salen, dessverre. Du har et halvt minutt igjen. Ja, nei, det var det jeg hadde tenkt å si. Ok. Andres, har du lyst til å kommentere? Ja, i forhold til dette med strukturell analyse av sexbransjen. Dette her handler om kjønn, det handler om at kvinner ikke er likestilte. Det er en strukturell analyse som ekskluderer, eller i hvert fall sier at kamp mot fattigdom, kamp mot rasisme og kamp mot homofobi er mindre viktig enn denne diskrimineringen mellom kvinner og kjønn, som da blir på en måte den som alle andre kamper hviler på. Og det igjen ekskluderer. Og så er det jo ikke sånn at folk selger sex fordi de er kvinner, men på grunn av fattigdom, på grunn av rasisme, på grunn av homofobi, på grunn av transofobi, på grunn av marginalisering, som også vil kunne innebære kvinneundertrykkelse, selvfølgelig. Men det er igjen et mangfold av årsaker, og sexshop-loven, debatten rundt sexshop-loven er heteronormativ. Den er satt fra et veldig vestlig privilegiert standpunkt som ekskluderer interseksjonaliteten i virkeligheten. Og så igjen til det med helseskader. Igjen til dette med helseskader. Det handler om hvilke indre og ytre ressurser du har. Det handler om hvilke arenaer du selger sex på. Det handler om du selger sex eller med andre. Det handler om du har noe å dele med. Det er derfor vi i sexarbeiderbevegelsen rir dette her med stigmatisering som en mare. Fordi at når folk velger å ikke fortelle omgivelsene sine at de selger sex, de velger å bruke masse tid og energi på å finne opp dekkhistorier. Altså jeg jobber som sykepleier og går veldig inn i det. Og så blir man så sliten, og så velger man heller å isolere seg selv, så er det skadelig. I tillegg selvfølgelig til kriminalisering som kan føre til stigmatisering og ha reelle konsekvenser. Takk. Erik. Nei, altså bare til det siste. Det er veldig mange former for vold og overgrep mot kvinner og barn og andre mennesker som ties ihjel, men som ikke vi skal legalisere av den grunn. Altså det synes jeg bare blir et ganske hårreisende argument. Men til ditt spørsmål, Randi, altså, når jeg sier dette med master i litteraturvitenskap fra begynneren, så handler det jo nettopp om dette med interseksjonalitet. Altså, dette handler om kjønn, det handler om klasse, det handler om rasisme, eller det handler om hvilken bakgrunn du har og hvilke muligheter du har i den virkeligheten vi lever i. Altså, det jeg etterlyser, en virkelighets, en sånn reality check, da. Altså, en konstruert virkelighet som jeg opplever at Pion kommer med, hvor det er litt sånn her, dette her vi relativiserer, dette er liksom en virkelighet som er sammensatt, og alt kan gå an, og folk har ulike utgangspunkter. Nei, det er ikke sant. Det er veldig lett, akkurat som Katrine sier, det er veldig lett å se strukturen i dette. Og det er lett, og vi lager lover i dette samfunnet som er vel overveid, sånn som Kjersti nevnte, og det er med hensikt på å beskytte flertallet av de som berøres av den industrien. Det finnes masse unntak, akkurat som det finnes unntak når det gjelder rus, alkohol, altså mange andre lover vi har i dette samfunnet som skal beskytte de svakeste i samfunnet, men det er de vi skal ta utgangspunkt i når vi lager regler. Ja, skal prøve å si fryktelig mye på minutter. Og jeg er veldig dårlig på navn, så jeg bare sier advokaten som snakket om menneskehandel. Det er vi alle enige om er et svært alvorlig brudd på menneskerettigheter, er kriminalisert, skal være fortsatt kriminalisert. Det er i dag kriminalisert i to paragrafer i den straffeloven fra 2005. 257 og 258, ikke sant? Menneskehandel og grov menneskehandel. Vi har paragrafer som kriminaliserer menneskehandel. Det er det ingen som vil endre på, bare så vi fastslår det. Det er rundt 300 personer som identifiseres som mulig offer for menneskehandel årlig, hvert eneste år. Det har vært en svak økning siden sexkjøpsloven ble innført, så tallet har holdt seg forholdsvis stabilt. Men de siste 15 årene siden 2002, når menneskehandelparagrafen ble innført, så har det vært iretteført 35 saker. 35 saker mot menneskehandel totalt. Det har ikke vært noen dramatisk og markant økning av antallet menneskehandelsaker som har vært i iretteført siden innføringen av sexkjøpsloven. Så man må ikke bruke sexkjøpsloven som et argument på at vi får en bedre strafferettslig forfølgelse av menneskehandel. Det er ingen bevis, det er ingenting som beviser det, bortsett fra at politiet mener det. Og de klarer ikke å synliggjøre det gjennom noen
statistikker. Det som gjør at mange offer for menneskehandel kastes ut av landet, det er at utlendingsloven brukes. Man spør riktig nok, er du et offer for menneskehandel? Og selvfølgelig, de aller fleste vil si nei, det er det ikke. Så også offer for menneskehandel kastes ut av landet i kjølvannet av politiets iver etter å kaste ut mennesker de ikke liker. Det som man vil gjøre for å sikre en bedre beskyttelse av offer for menneskehandel er jo noe av det som nå er vedtatt, og det er å sikre alle som anmelder menneskehandel beskyttelse. Her i dag så er det bare de som får saken sin for retten, og det er de aller færreste som får opphold i Norge. Alle andre kastes ut. Så det er et godt vedtak, og vi håper at det sikrer en bedre beskyttelse for offer for menneskehandel, som vi alle vil ha, skal ha det nødvendige vernet. Kamp mot menneskehandel er vel det vi kan være enige om, at vi er for alle sammen. Takk. Tusen takk. Da har vi de to siste spørsmålene på salen. Synnøve kan komme opp og stille spørsmål, og Susanne kan gjøre seg klar. Og vi har dessverre bare tid til de spørsmålene som vi har på lista her. Og kun Synnøve og Susanne. Ja, takk for en veldig god debatt. Jeg stiller spørsmål om pornokultur. Pornobransjen fremstiller jo ofte voldtektsscener som vanlig sex. Og gjennom pornobransjen og det synet som følger pornobransjen, som også altså, gir et samfunnssyn, som fremstiller sex som noe som ikke trenger å være gjensidig, og som noe som handler om kjønn og kjønnsroller. Så jeg lurer på, når synet på hva som er sex og hva som er kjønnsroller, hvordan tror dere pornobransjen har påvirket både de som kjøper sex og de som, den Volvo som blir utøvet mot de som er nødt til å selge sin egen kropp? Da ble det bare ett spørsmål på slutten her, og siden det bare ble ett spørsmål, så får du bare ett minutt hver til å kommentere på det. Hvem vil starte? Det var bare Synnøve. Ja, Ingrid kan starte. Vær så god. Ja. Det var et veldig godt spørsmål. Dette blir, for meg så er det litt sånn høna og egge spørsmål. Da. For det, er, det liksom, er det pornokulturen som kom først, og synet på de som selger sex som kommer etterpå, eller er det motsatt? Altså jeg tenker at dette henger sammen. Det handler om et syn på kvinner som kanskje blir, som har blitt grovere og mer tilgjengelig for flere med pornoindustrien og pornokulturen, som på en måte har blitt enda mer tilgjengelig og enda mer tilstedeværende i samfunnet vårt. Sånn sett så er jo sexjobbsloven et veldig godt motmiddel, da, i og med at den faktisk har sett en holdningsendring andre veien hos yngre menn. Og jeg tenker at det er, på en måte, det er en kamp som vi feminister og kvinnesakskvinner må kjempe. Det handler om synet på vår kropp og hvordan vi har rett til å bestemme over egen kropp. Jeg vet ikke helt om jeg svarte deg på det, Synnøve, men jeg har veldig lyst til å snakke mer med deg om det senere. Patricia? Ja, jeg har ledet MSIs kampanje mot vold mot kvinner i 10 år. Og jeg er ansvarlig for den kampanjen vi har som heter Nei er nei, der vi snakker med unge mennesker som blir russe i innværende år, om hvor viktig dette med samtykke er. Ikke sant? Så selvfølgelig er vi kjempeopptatt av det. Vi har jobbet hardt og intenst også for en endring av straffelovens voldtektsbestemmelse, som jeg også håper at vi nå får masse støtte for. Fra SV og andre. Pornokultur er for meg sånn, jeg skjønner ikke helt hva som ligger i begrepet. Jeg tenker overgrepskultur, det synes jeg definitivt vi har. Og den er mye bredere enn pornokultur. Jeg leser ikke så mye porno, må jeg si. Så jeg vet ikke så mye om det. Men jeg ser på tv-serier som Game of Thrones, som jeg synes legitimerer voldtekt og overgrep på en måte som jeg synes er skikkelig alvorlig, fordi jeg sitter og ser på det sammen med min 17 år gamle sønn, ikke sant? Og han får det inn i beste sendetid. Han sitter med dataspill som normaliserer ikke bare drap og lemlestelser og tortur, men også vold og voldtekt og overgrep. Så den overgrepskulturen er et kjempeproblem, men den er mye større enn pornokulturen. Pornokulturen tenker jeg at for de kanskje, håper jeg i hvert fall, litt mer særs interesserte, mens populærkulturen, den kommer inn gjennom alle kanaler.
en pornofilm så har du et kamera til stede. Det er fortsatt en mann som regel som da kjøper sex. Og det den kvinnen opplever på den filmen, det er virkelighet, ikke sant? Det var det jeg ville si om pornokultur her, ellers kan vi ta en annen debatt på det en annen gang. Veldig gjerne. Andres, til slutt vil du kommentere på Synnøve sitt spørsmål? Ja, jeg har ikke satt meg så veldig mye inn i pornoforskning og litteratur og ting som jeg skrev om det. Men det er jo en kobling som ble gjort på 70-tallet av kvinnebevegelsen, hvor man satte en kobling mellom porno og prostitusjon, og hvor da prostitusjonen rammer sexarbeideren, mens porno er ideen som da rammer alle kvinner. Og det er jo litt interessant å se kanskje på hvordan, hva var bakgrunnen, de prosessene for at den ideen oppstod. Ellers så tenker jeg at selvfølgelig er porno en mannsdominert sjanger, samtidig som man har mye mangfold, og også alt fra queer-feministisk porno som produseres i Sverige til feministisk porno. Så jeg tenker at man skal være forsiktig med å ha en like nedlatende og ekskluderende syn på folk i porno som sexarbeidere, fordi at man har tilfeller av overgrep, man har maktulikhet både i porno og i prostitusjon, men så er det ulike opplevelser av det å være i bransjen, og da må vi løfte fram alle, tenker jeg. Supert. Da er vi nesten på overtid allerede, så vi rekker dessverre ikke noen lange sluttinnlegg fra dere, men jeg tenker kanskje vi kan ta en liten runde, hvor jeg gjerne vil at dere skal svare så kort som dere kan, helst med en setning. På hvor dere tror, og kanskje også hvor dere håper vi er om 10 år i forhold til mennesker som selger sex i Norge i forhold til sexkjøpsloven. Hvor tror dere og håper dere vi er om 10 år? Så kort som dere klarer å holde dere. Patricia. Ja. Det er en god del forskning som viser at sexkjøpsloven ikke først og fremst ble innført for å sikre kvinners rettigheter, men det ble innført etter at nigerianske kvinner i stor grad kom til Norge og ble oppfattet som et problem. Og da fikk sexkjøpsloven den støtten som den ikke hadde hatt de 3 gangene den hadde vært diskutert og debattert tidligere. Jeg ser at den diskusjonen som var omkring innføringen av sexkjøpsloven nettopp ikke hadde et fokus på rettigheter, nettopp ikke var rettighetsbasert. Jeg håper at vi om 10 år er et sted hvor vi sier at jeg trenger ikke å like sexarbeid. Jeg trenger ikke å like det. Men de som er sexarbeidere har krav på respekt for sine grunnleggende rettigheter. Og vi må ha rettslige reguleringer av sexarbeid i Norge og i andre land i verden, som ikke krenker disse grunnleggende rettigheter. Rett til helse, rett til beskyttelse mot vold og overgrep, rett til bolig. Og der håper jeg vi er om 10 år. Og hva slags lover man skal utleve av den rettighetstenkningen, den håper jeg vi har en konstruktiv debatt om i de 10 årene som kommer. Altså, etter man legaliserte prostitusjon i Tyskland, så har omfanget tredoblet seg. Det har blitt en kjempeindustri, og undersøkelser viser at de kvinnene som deltar, eller menneskene som deltar i denne industrien, er mer utsatt for vold og overgrep enn de var før. Det har blitt også en tilstrømning av kvinner fra Østeuropa, som et slags race to the bottom, hvor folk liksom tilbyr enda mer til enda mindre penger, hvor det er en enda mer utbyttende industri. Dette handler ikke om ideologi, altså det handler om en realistisk syn på makt og hva som gir folk muligheter. Om 10 år så ønsker jeg at folk skal ha muligheten til å gjøre det de selv ønsker, og kunne ha, uavhengig om du er en kvinne eller mann, skeiv, trans eller kommer til et annet land, at du har mulighet til å skape den virkeligheten du ønsker. Og for å hjelpe folk på den veien, så trenger vi en tydelig sexkjøpslov og en solidaritet i samfunnet med de menneskene som blir utnyttet, i tillegg til et sterkt apparat som hjelper dem å komme ut av den nøden de er i.
Sexshop-loven den må bort fordi den kriminaliserer samtykkende sex mellom voksne, stigmatiserer sexarbeidere, fratar de alternativene som de har, hindrer rett til selvbestemmelse, fratar menneskerettigheter som rett til privatliv, rett til helse og frihet fra vold. Avkriminalisering av sexbransjen må til fordi det beholder sexarbeidere som subjekter, sikrer muligheten til å si nei og til å forlate sexbransjen, sikrer retten til helse, retten til privatliv og retten til frihet fra vold. Og om man mener avkriminalisering bidrar til mer menneskehandel, så ser man bort fra hvordan globale økonomiske ulikheter og stengte grenser bidrar til migrasjonsrelatert sexsalg og at mennesker i migrasjon utnyttes. Og om man mener at avkriminalisering av rettigheter hjelper mot utnyttelse i byggebransjen og andre bransjer. Hvorfor i all verden skulle det ikke hjelpe mot utnyttelse i sexbransjen? Svaret er at radikalt feministisk motstand mot sexbransjen til syvende og sist ikke handler om frykten for utnyttelse av sexarbeidere, men om kampen for et samfunn der menn ikke kan kjøpe sex av kvinner, og det er en skadelig moralisme. Det er noe som Vista Analyse sin evaluering av sexshop-loven har vist, sammen med Amnesty International og flere andre menneskerettighetsorganisasjoner. Så sexarbeidere trenger anerkjennelse og menneskerettigheter her nå. Takk. Ja, vi håper jo at om 10 år at Amnesty igjen har reist deg som et av de fyrtårnene som vi har sett på dere opp igjennom i forhold til menneskerettigheter. Og at dere slutter å omtale prostitusjon som sexarbeid. Kvinnefronten, som jeg sa i innledningen, setter fokus på kvinneundertrykkende praksiser. Så det er vår plikt å sette søkelyset på Amnestys håndtering av det å lage en egen politikk på prostitusjon. Amnesty har gjort feil før. Dere var rimelig sent ute med å omtale kjønnslemlestelse som noe annet enn en kulturell uting. Og dere tok ikke standpunkt i abortspørsmålet før i 2007. Vi synes det er utrolig bra at Amnesty nå bekymrer seg for flyktningene som kommer til Europa, og for den seksuelle trakasseringen og utnyttelsen som spesielt kvinner og barn opplever på veien hit. Det er sånn det skal være. Men ser ikke Amnesty at dette er en av de mange utsatte gruppene som er spesielt sårbare for å bli presset inn i prostitusjon? Over hele verden flykter mennesker hele tiden. Størsteparten av menneskene du finner på bordeller har et ganske annet opprinnelsessted. I tyske bordeller finner du stort sett østeuropere, i indiske bordeller finner du kasteløse uten identitetspapirer. Kvinnefronten vil si at det er dobbeltmoralsk av Amnesty å sette fokus på problemene mennesker opplever på flukt og i fattigdom, men samtidig åpner for individuell statlig utnyttelse av disse menneskene. For en flott debatt, og tusen